Leksjon 1. Uventet regn. Jeg hater virkelig å bli våt uventet, det kan være ganske upraktisk. Jeg skjønner helt. Det er ingenting verre enn å bli fanget i regnet uten paraply. Nøyaktig. Det ser alltid ut til å skje på de mest ubeleilige tidspunktene. Høyre. Akkurat når det synes været er fint, overrasker det deg. Jeg husker en gang jeg ble gjennomvåt mens jeg gikk til bilen min etter jobb. Å nei. Det er den verste følelsen, spesielt når det har ting å gjøre. Ja. Nå prøver jeg alltid å ha en liten paraply i vesken for sikkerhets skyld. Smart trekk. Det er bedre å være forberedt på de uventede dusjene. Absolutt. Jeg skulle ønske været bare ga oss en liten advarsel. Leksjon 2. Støtt hverandre. Jeg elsker å se andre sikte på suksess, oppfyllelse i livet sitt. Likeså. Det er inspirerende å se folk jage drømmene sine. Ja. Vi bør fortsette å støtte hverandre på våre reiser. Absolutt. Oppmuntring kan gjøre en stor forskjell på noens vei. Jeg er enig. Litt støtte kan motivere noen til å fortsette å presse seg fremover. Det er viktig å skape et positivt miljø for vekst. Nøyaktig. La oss alltid være der for hverandre og andre rundt oss. Sikkert. Sammen kan vi bygge et sterkt fellesskap. Jeg er spent på å se hvordan vi kan hjelpe hverandre til å lykkes. Leksjon 3. Popmusikkfavoritter. Jeg liker veldig godt å høre på popmusikk. Det er kult. Noen spesifikke artister du liker? Jeg er en stor fan av Taylor Swift. Tekstene hennes er så relaterte. Jeg elsker musikken hennes også. Hun forteller så gode historier gjennom sangene sine. Nøyaktig. Jeg liker også Dua Lipa. Hennes beats er alltid så fengende. Ja. Don't Start Now er en så morsom sang å danse til. Det er det virkelig. Jeg finner meg selv å spille den på repeat. Samme her. Popmusikk har en slik måte å løfte humøret ditt på. Definitivt. Det er perfekt for bilturer eller bare slappe av hjemme. Leksjon 4. Et forent Europa. Vi ønsker absolutt å se Europa mer samlet og med en større følelse av felles formål. Absolutt. Et forent Europa kan føre til sterkere samarbeid. Men det må være på en måte som respekterer hvert lands individualitet. Jeg er enig. Det er viktig å finne en balanse mellom samhold og mangfold. Ja. Hver kultur bringer noe unikt til bordet. Nøyaktig. Vi bør feire disse forskjellene mens vi jobber sammen. Jeg tror at det å fremme forståelse kan styrke relasjoner. Definitivt. Åpen dialog er avgjørende for fremgang. Jeg håper ledere fokuserer på å bygge broer fremfor murer. Leksjon 5. Markedsføringsstrategier. Jeg tror vi må fornye markedsføringsstrategiene våre for å nå flere kunder. Absolutt. Hvilke tilnærminger tror du vil være mest effektive?
Jeg mener vi bør fokusere på digital markedsføring og kampanjer i sosiale medier. Det er et smart trekk. Engasjerende innhold kan tiltrekke seg et større publikum. Bør vi også vurdere e-postmarkedsføring? Ja, det er en fin måte å pleie relasjoner med eksisterende kunder. Hva med å måle suksessen til disse strategiene? Analyseverktøy kan hjelpe oss med spore engasjement og konverteringsfrekvenser. Jeg skal undersøke noen verktøy for å hjelpe oss med å overvåke fremgangen vår. Leksjon 6. Ferske produkter. Absolutt. De har en egen seksjon for frukt og grønnsaker. Det er fantastisk. Ferske råvarer utgjør alltid en stor forskjell i matlagingen. Jeg er enig. Det er hyggelig å se en rekke lokale alternativer. Ja. Jeg elsker å støtte lokale bønder og få ferske råvarer. Nøyaktig. Dessuten smaker det ofte bedre enn det du finner i supermarkeder. Definitivt. Har du noen favorittfrukter eller grønnsaker du liker å kjøpe? Jeg tar alltid sesongens frukt. De er vanligvis de søteste. Det er en flott strategi. Jeg elsker å plukke opp friske bær om sommeren. Jeg også. De er perfekte for snacks eller til desserter. Leksjon 7. Globale protester. Har du sett protestene og demonstrasjonene som skjer over hele verden? Ja, det er flott å se. Folk tar standpunkt for det de tror på. Absolutt. Det er inspirerende å se så mange stemmer som samles. Det er det virkelig. Det viser hvor lidenskapelig folk er for å gjøre endringer. Jeg beundrer motet som kreves for å delta i disse bevegelsene. Jeg også. Det er ikke lett å si fra, men det er nødvendig. Jeg håper disse handlingene fører til positive resultater for alle involverte. Ja, og jeg tror at kollektiv innsats kan skape reell effekt. La oss fortsette å følge nyhetene for å holde oss oppdatert om disse bevegelsene. Leksjon 8. Rå drage. Overfylte gater og snerret trafikk kan føre til veiraseri, tror du ikke? Absolutt. Frustrerte sjåfører kan skape en spent atmosfære. Ja. Det er overraskende hvor fort tålmodighet kan bli tynnere i rushtiden. Jeg vet. Det er viktig å holde seg rolig, men det er ikke alltid lett. Nøyaktig. Noen ganger tar jeg dype åndedrag for å hjelpe meg med å håndtere stresset mitt. Det er et godt tips. Å holde seg avslappet kan forhindre eskalering. Jeg prøver også å gå tidligere for å unngå tett trafikk. Smart trekk. Planlegging fremover kan virkelig bidra til å lette frustrasjonen. La oss dele flere tips om hvordan du holder deg rolig mens du kjører. Leksjon 9. Flyplassikkerhet. Hvor lang tid tar sikkerheten vanligvis på flyplassen? Det avhenger av flyplassen, men det er vanligvis ikke for lang tid. Det er godt å vite. Jeg prøver alltid å komme tidlig i tilfelle. Smart tenkning. Det kan bli travelt, spesielt i høye reisetider. Ja.
Jeg har sett køene bli veldig lange, så det er bedre å være forberedt. Nøyaktig. I tillegg gir det deg tid til å slappe av før flyturen. Jeg liker å ta en matbit eller surfe i butikkene mens jeg venter. Det høres gøy ut. Flyplasser kan ha noen interessante butikker. Sikkert. Jeg ser alltid etter unike suvenirer eller godbiter. Leksjon 10. Human ressurs management. Jeg har tenkt på å forbedre praksisene våre for menneskelig ressursstyring. Det er et nøkkelområde for å fremme medarbeidertilfredshet, oppbevaring. Hva bør være vår topprioritet innen HR-ledelse? Implementering av effektive rekrutterings- og onboardingsprosesser er avgjørende. Jeg er enig. Hvordan kan vi sikre at nyansatte føler seg velkommen? Et strukturert orienteringsprogram kan hjelpe dem med å integrere seg jevnt. Det høres nyttig ut. Hva med kontinuerlig opplæring og utvikling? Kontinuerlige læringsmuligheter er avgjørende for medarbeidervekst. Jeg vil foreslå et treningsprogram på vårt neste møte. Leksjon 11. Overnattingsalternativer. God idé. Bør vi bestille hotell eller se på ferieleie? Jeg tror det kommer an på hva slags opplevelse vi ønsker. Ekte. Hoteller tilbyr bekvemmelighet, men ferieleie kan føles koseligere. Nøyaktig. En utleie kan gi oss mer plass og en hjemmelignende atmosfære. I tillegg kan vi lage noen måltider sammen hvis vi har et kjøkken. Det er et godt poeng. Det kan også spare penger på å spise ute. La oss sammenligne alternativene våre og se hva som passer budsjettet vårt. Høres bra ut. Vi bør også se etter fasiliteter som følger med hvert alternativ. Ja. Å ha ting som et basseng eller en fin utsikt vil være en bonus. Leksjon 12. Komfortable valg. Jeg ser etter noe behagelig, men ikke for dyrt. Noen anbefalinger? Det høres fornuftig ut. Har du sjekket ut de lokale butikkene? Jeg gjorde det, men jeg er ikke sikker på hvilke merker jeg kan stole på for god kvalitet. Jeg synes vanligvis at merker som H&M og Uniqlo tilbyr gode alternativer. Det er et godt tips. Jeg liker stilene deres, men er de rimelige? Ja. Prisene deres er ganske rimelige, spesielt under salg. Perfekt. Jeg skal definitivt sjekke dem ut for noen nye klær. Du vil ikke angre. Komfort og stil kan gå hånd i hånd. Takk for råd. Jeg er spent på å finne noen flotte stykker. Leksjon 13. Treningsrutiner. Jeg har fokusert på både kondisjonstrening og styrketrening i det siste. Det er en flott kombinasjon. Hvor ofte trener du i løpet av uken? Jeg prøver å gå på treningssenteret minst 4 ganger i uken. Imponerende. Veksler du mellom kondisjonstrening og styrketrening? Ja, jeg pleier å trene cardio 2 dager og styrketrening 2 dager. Det høres balansert ut. Det er viktig å inkorporere begge for generell kondisjon. Nøyaktig. Jeg føler meg sterkere og har mer energi gjennom dagen.
Det er målet. Det er flott å se hvordan konsekvente treningsøkter lønner seg. Jeg nyter virkelig prosessen og resultatene. Leksjon 14. Velge flyselskaper. Hvilket flyselskap velger du vanligvis når du reiser? Jeg går ofte for lavprisselskaper for å spare penger. Det er et smart valg. De kan tilby gode tilbud hvis du bestiller tidlig. Nøyaktig. Jeg foretrekker å bruke mindre på flyreiser og mer på opplevelser. Jeg er enig. I tillegg har mange lavprisflyselskaper forbedret tjenestene sine i det siste. Ja. Noen tilbyr til og med snacks og underholdningsalternativer nå. Det er hyggelig å se at de blir mer konkurransedyktige. Definitivt. Bare sørg for å sjekke deres bagasjeregler. Godt poeng. Jeg har lært det på den harde måten før. Leksjon 15. Prosjektledelse. Jeg har tenkt på hvordan jeg kan forbedre ferdighetene våre i prosjektledelse. Det er en god idé. Hvilke aspekter synes du vi bør fokusere på? Vi bør starte med å definere klare prosjektmål og målsettinger. Absolutt. Å ha spesifikke mål bidrar til å holde alle på linje. Hva synes du om å bruke programvare for prosjektstyring? Det kan effektivisere kommunikasjon og oppgaveoppdrag effektivt. Jeg er enig. Hvilken programvare tror du vil være best for oss? Verktøy som Trello eller Asana er brukervennlige og populære valg. De høres lovende ut. Hvordan sikrer vi at teamet holder seg på sporet? Leksjon 16. Familielikhet. Folk sier at søsteren min og jeg ligner hverandre. Virkelig? Det kan jeg se. Hvilke funksjoner deler du? Vi har begge blondt hår og blå øyne, noe som er ganske slående. Det er herlig. Søsken har ofte lignende egenskaper som skiller seg ut. Nøyaktig. Noen ganger tar folk til og med feil av oss for hverandre. Det må være gøy. Det er som å ha en tvilling, selv om du ikke er det. Ja. Vi liker å spøke med det når folk blir forvirret. Jeg vedder. Det er fint å ha det båndet og likheten. Sikkert. Familielikheter kan være ganske sterke. Leksjon 17. Rettferdige dommer. Jeg leste et sitat som sa, Herrens dommer er sanne og rettferdige i det hele tatt. Det er en sterk uttalelse. Det understreker virkelig rettferdighet og rettferdighet. Ja, det får deg til å reflektere over hvordan vi oppfatter rett og galt. Nøyaktig. Det er viktig å ta hensyn til dette perspektivet i hverdagen vår. Jeg tror det oppmuntrer oss til å strebe etter ærlighet og integritet. Definitivt. Å leve etter disse prinsippene kan lede våre handlinger. Det er en påminnelse om å vurdere våre egne vurderinger også. Sikkert. Vi bør ha som mål å være rettferdige og rettferdige i våre samhandlinger. Jeg elsker hvordan det inspirerer til dypere tenkning om etikk. Leksjon 18. Reiseplaner. Jeg tenkte på flyreiser og strandhoteller for turen vår.
Det høres ut som en god plan. En strandferie er alltid forfriskende. Ja. La oss sørge for å finne de beste tilbudene på flyreiser først. Absolutt. Timing er nøkkelen til å få gode priser. Jeg kan sjekke noen reisenettsteder for å sammenligne alternativer. Perfekt. Og vi bør se etter hoteller som tilbyr strandtilgang. God idé. Et strandhotell vil gjøre oppholdet vårt enda bedre. Ja. Vi kunne nyte vakker utsikt og enkel tilgang til stranden. Jeg er spent på denne turen. Det kommer til å bli så avslappende. Leksjon 19. Matplaner. Kjempebra. Hva med maten til samlingen vår? Planlegger du å lage mat eller bestille utenfra? Jeg tenkte på å lage noen enkle retter, men det kan også være gøy å bestille. Begge alternativene høres bra ut. Det kommer an på hvor mye tid vi har. Ekte? Hvis vi lager mat, kan vi gjøre det til en morsom aktivitet sammen. Det er et godt poeng. Matlaging kan være en flott opplevelse. Hvis vi bestiller, kan vi prøve lokale favoritter og holde det enkelt. Ja. La oss bestemme ut fra hvor travelt vi er den dagen. Jeg er spent på å se hva vi ender opp med å velge. Leksjon 20. Supply chain management. Jeg har lest om viktigheten av effektiv supply chain management. Det er avgjørende for å opprettholde effektivitet og kundetilfredshet. Hva mener du er nøkkelkomponentene vi bør fokusere på? Vi må optimalisere våre lagerstyrings- og logistikkprosesser. Hvordan kan vi bedre forutsi etterspørselen for å unngå lageruttak? Bruk av dataanalyse kan forbedre prognosenøyaktigheten betydelig. Det høres nyttig ut. Bør vi også vurdere leverandørforhold? Absolutt. Sterke relasjoner kan føre til bedre priser og pålitelighet. Hva med bærekraft i forsyningskjeden vår? Leksjon 21. Nybegynnerplanter. Jeg hørte at du anbefaler slangeplanter og pottos for nybegynnere. Ja, de er gode alternativer. De er enkle å ta vare på og trives innendørs. Nøyaktig. Jeg tror nybegynnervennlige planter kan øke selvtilliten. Definitivt. De er tilgivende og krever ikke for mye oppmerksomhet. Jeg elsker hvordan slangeplanter kan overleve under dårlige lysforhold. Og pottos er så allsidige, du kan henge dem eller la dem følge. Det høres perfekt ut for leiligheten min. Jeg trenger litt grønt. Du vil elske å ha dem rundt. De hjelper også med å rense luften. Det er en ekstra bonus. Jeg tar et par denne helgen. Leksjon 22. Å fange skjønnhet. Jeg har vært veldig opptatt av fotografering i det siste. Det er så tilfredsstillende å fange vakre øyeblikk. Det høres fantastisk ut. Hva liker du best å fotografere? Jeg elsker å ta bilder av naturen, spesielt under soloppgang eller solnedgang. De tidene har så utrolig lys. Det må være givende å se de endelige bildene. Absolutt.
Hvert skudd forteller en annen historie, og jeg elsker å dele dem. Har du et favorittbilde du har tatt så langt? Ja, det er et landskap med livlige farger som jeg er veldig stolt av. Jeg vil gjerne se den. Fotografering kan være så kreativt utløp. Sikkert. Det er som å male med lys. Leksjon 23. Forespørsel om hjelp. Unnskyld meg, TV-en vår fungerer ikke på rommet vårt. Kan du være så snill å fikse det? Det høres frustrerende ut. Har du prøvd å sjekke tilkoblingene? Ja, jeg har sjekket alt, men det vil fortsatt ikke slå seg på. Jeg håper de kan løse det raskt for deg. Jeg også. Jeg gledet meg til å se en film i kveld. Kanskje de kan tilby en erstatning eller oppgradering mens de fikser det. Det ville vært fint. Det er alltid godt å ha alternativer. Sikkert. La oss spørre personalet om oppdateringer om situasjonen. God idé. Jeg vil føle meg bedre og vite at det blir tatt vare på. Leksjon 24. Brunsjplaner. Ja, jeg planlegger å møte noen venner for brunsj på lørdag. Det høres ut som en fin måte å tilbringe helgen på. Har du et sted i tankene? Vi tenker på den nye kafeen i sentrum. Jeg har hørt gode ting om brunsjmenyen deres. Ja, de har deilige alternativer. Atmosfæren er nydelig. Jeg elsker en koselig kafé. Er du spent på å ta igjen vennene dine? Absolutt. Det er en stund siden vi alle ble sammen. Det skal være deilig å slappe av og nyte god mat. Definitivt. Jeg gleder meg til å se hva alle bestiller. Leksjon 25. Trening av disiplin. Jeg trente i månedsvis, fulgte en streng diett og holdt meg disiplinert til konkurransen. Det er imponerende. Det krever mye dedikasjon å holde seg til en treningsplan. Ja, det var utfordrende til tider, men resultatene var verdt det. Jeg kan tenke meg. Hvordan holdt du deg motivert gjennom hele prosessen? Jeg satte meg små mål og feiret hver prestasjon underveis. Det er en flott strategi. Å holde målene dine i sikte kan virkelig hjelpe. Nøyaktig. Det gjorde at det harde arbeidet føltes mer givende. Jeg beundrer engasjementet ditt. Planlegger du å konkurrere igjen? Ja, jeg vil fortsette å presse meg selv og forbedre meg enda mer. Leksjon 26. Skape et beroligende rom. Hei, har du noen gang tenkt på å skape en beroligende plass hjemme? Ja, det har jeg. Det høres ut som en fantastisk idé å slappe av og slappe av. Nøyaktig. Jeg tror et fredelig område virkelig kan bidra til å redusere stress. Jeg er enig. Kanskje vi kan legge til litt myk belysning og koselige puter. Det ville vært perfekt. Planter kan også gi en følelse av ro. Absolutt. De gir liv og forbedrer også luftkvaliteten. Jeg elsker ideen om å ha et lite hjørne dedisert til meditasjon eller lesing. Ja. En liten krok med bøker og en komfortabel stol ville vært ideelt.
La oss planlegge dette. Det kan være helgeprosjektet vårt. Leksjon 27, hotellforberedelser. Definitivt. Det er alltid bedre å være forberedt på turen vår. Jeg er enig. Jeg skal sjekke ut noen hoteller for å finne de beste alternativene. Det høres bra ut. Leter du etter noe spesifikt på et hotell? Ideelt sett vil jeg ha noe behagelig og nær attraksjonene. Det gir mening. Det er fint å ha alt innen gangavstand. Ja. I tillegg vil jeg gjerne se anmeldelser for å sikre at det er et godt valg. Flott idé. Anmeldelser kan virkelig hjelpe oss med å ta informerte beslutninger. Jeg vil også se etter eventuelle spesialtilbud eller rabatter. Perfekt. La oss sørge for å sikre et hyggelig sted å bo. Leksjon 28, øve på engelsk. Han kommer ofte for å se meg bare for at han skal øve på engelsk. Det er flott. Det er viktig å ha noen å trene med. Ja, men han blir forvirret over ord som høres like ut. Det kan jeg forstå. Engelsk har mange ord som er vanskelige. Nøyaktig. Jeg prøver å hjelpe ham ved å bruke eksempler i setninger. Det er en god tilnærming. Kontekst kan utgjøre en stor forskjell. Jeg oppfordrer ham også til å lese mer. Det hjelper med forståelsen. Definitivt. Lesing utsetter deg for nytt ordforråd og nye fresher. Jeg er glad for å se ham forbedre seg for hver økt. Leksjon 29, bestill et opphold. Notert. Jeg skal sjekke anmeldelsene og bestille noe som passer. Det høres ut som en plan. Anmeldelser kan virkelig guide oss i riktig retning. Ja, og jeg vil sørge for at vi har alle fasiliteter vi trenger. Godt tenkt. Et hotell med frokost inkludert ville være ideelt. Absolutt. Det sparer oss tid om morgenen. Dessuten er det fint å starte dagen med et godt måltid. Jeg gleder meg til turen vår. Det kommer til å bli et stort eventyr. Jeg også. La oss snart ferdigstille innkvarteringen. Jeg tar vare på det i dag slik at vi kan fokusere på de morsomme tingene. Leksjon 30, fleksibilitet for eksternt arbeid. Hva synes du om fjernarbeid og dets innvirkning på fleksibiliteten? Jeg tror det kan øke balansen mellom arbeid og privatliv betydelig for mange mennesker. Det er sant. Det lar ansatte administrere tiden sin mer effektivt. Har du imidlertid vurdert hvordan det påvirker teamsamarbeidet? Ja, jeg tror vanlige virtuelle møter kan bidra til å opprettholde kommunikasjon. Det er et godt poeng. Hva synes du om å sette grenser mens du jobber hjemmefra? Etablering av et dedisert arbeidsområde kan bidra til å minimere distraksjoner. Nøyaktig. Det er viktig å lage en rutine som skiller arbeid fra personlig tid. Jeg vil dele disse ideene med teamet for å forbedre vår eksterne arbeidsopplevelse. Leksjon 31, finne en tekanne. Nå skal vi finne en tekanne til vårt nye kjøkkensett. Flott idé. De har noen vakre her.
Ja, jeg elsker designene. Noen er så elegante og unike. Jeg blir tiltrukket av de fargerike mønstrene, de legger til en fin touch. Definitivt. En god tekanne kan være både funksjonell og dekorativ. Nøyaktig. Det er fint å ha noe pent å servere te i. Hvilken størrelse tenker du på? En liten for to eller en større? En større ville være bedre for sammenkomster. Jeg er enig. La oss fortsette å lete til vi finner den perfekte. Leksjon 32, bestilling på forhånd. Ja, for å sikre at vi får et godt tilbud og tilgjengelighet, la oss bestille på forhånd. Det høres ut som en smart plan. Tidlig bestilling sparer ofte penger. Nøyaktig. I tillegg gir oss flere alternativer å velge mellom. Høyre. Jeg ville hate å gå glipp av et flott sted fordi vi ventet for lenge. Jeg også. Har du noen spesifikke datoer i tankene for turen vår? Jeg trodde neste måned ville være perfekt. Det fungerer. La oss se etter spesialtilbud for den tiden. Flott idé. Jeg skal se på noen nettsteder for å sammenligne priser. Perfekt. Vi kan fullføre planene våre så snart vi finner den beste avtalen. Leksjon 33, Everglades Wildlife. Har du hørt om Roundtail moskus og manateer i Everglades? Ja. Det er fascinerende hvor mangfoldig dyrelivet er der. Naturligvis er Everglades også hjemsted for mange reptiler. Absolutt. Slanger er vanlige, og de spiller en viktig rolle i økosystemet. Jeg synes det er utrolig hvordan alt henger sammen i det miljøet. Ja. Det er et unikt habitat som må bevares. Jeg vil gjerne ta en tur dit en dag for å se dyrelivet på nært hold. Det ville vært en uforglemmelig opplevelse. La oss planlegge en tur og utforske skjønnheten til Everglades. Leksjon 34, dagligvareliste. Jeg trenger noen tomater og gulrøtter til salaten. Høres bra ut. Noe annet du trenger? Ja, jeg trenger også noen epler, bananer og appelsiner. Gode valg. Frisk frukt er alltid et sunt mellommåltid. Nøyaktig. Jeg elsker å ha en rekke frukter hjemme. Det er fint å ha alternativer for frokost eller en rask henting. Sikkert. La oss sørge for å få alt på listen i dag. Absolutt. Et velutstyrt kjøkken gjør matlagingen så mye enklere. Jeg gleder meg til å lage et deilig måltid senere. Leksjon 35, balanse mellom arbeid og liv. Jeg har følt meg overveldet med jobb i det siste. Det er viktig å finne balanse mellom jobb og privatliv. Hvordan klarer du å holde alt i sjakk? Jeg setter klare grenser for arbeidstiden min og holder meg til dem. Det er en god strategi. Har du noen hobbyer som hjelper deg å slappe av? Ja, jeg elsker å male. Det hjelper meg virkelig å slappe av etter en lang dag. Jeg burde finne en hobby også. Noen forslag?
Kanskje prøve å jogge eller lese? Begge kan være veldig forfriskende. Jeg liker den ideen. Jeg skal prøve denne helgen.